I dette rommet på Vigrestad har Svein Jåstad 500 anleggsmaskiner, og i løpet av de siste 15 årene har han til sammen brukt ca. en halv million kroner på hobbyen sin. Det kan være en dyr hobby, altså. Den minste, den nyeste modellen av den minste typen, da, så er det en av 300-400-500, og opp til den dyreste herrene, så er vi gitt 5000 for. Hva sier samboeren til dette? Nei, jeg har jo sagt det, at om dette rommet er fullt, så er det slutt, for da har jeg jo ikke noe mer. Da har jeg fått det rommet, så jeg skal ha det dette her, men likevel, så tykker vi det ikke så ganske galt. Jeg ser du har fortsatt noen tomme hyller her. Går det til maskiner det også? Alt skal til maskiner. Dette rom skal fylles da. Den første, det var den åkermannen der. Så er en modell fra 1970, eller just på 70-tallet. Den fikk jeg av morfar, og da startet og begynte interessen. Og neste, den nummer 2 da, det var denne her. Da fikk jeg en ny maskin selv. Og fikk velge en Volvo, og da ble det den. Og så var det rundt forhandlerne til når du fikk penger og hadde råd til nye modeller hele veien. Og så fikk vi internett, og da var det ballet det på seg. Hva maskin er dette? Dette er noen unger. Når jeg kommer til, kommer noen unger her, så da nei, får jeg ikke lov til klø og leke på de andre, så da har vi en kasse med de som ikke er så redde for, så får de leke med de. For enkelte så ser alle disse her nok så like ut, men for eksempel her så er det en B-modell, så kommer det en som er mest like, så en C, med litt forskjellige små forandringer, så ble de litt rundere i kantene, så er det D, og en mest like så er altså, noen har du forhold til med maskinerne, du har kjørt de, eller du kjenner noen som kjører de, og andre, så er du, det er bare maskiner som er gilt å samle på. Hvorfor var det akkurat anleggsmaskiner det ble til? Nei, det er spesielt hvis du får kjøre noe stort, så det har kontroll på en maskin og alt du kan gjøre med den, enten det er gravmaskin, det er sjovel, dumper, det er du kan gjøre så mye med det og ha full kontroll på en stor maskin, det er gjevt. Hva er den gjeveste maskinen du har? Ja, si det, det er jo alle der, men de brøytene her, de tykker jeg er veldig gjeve. I og med det at de var produsert på brøytene, og med alle et forhold til brøyt. Har du noen maskiner du er på jakt ditt, eller noen du vet du skal ha i samlinga? Ja, jeg leter alltid på nettet til noen nye maskiner, og det er akkurat nå så har jeg vel bestilt en stor Liber, verdens største hydrauliske gravmaskin, så den er snart julegave i posten.